Ja, her er jeg heldig og sitter sammen med de store vinnerne så langt, i hvert fall i årets Skagen-seilas. Dere har jo vunnet både på korrigert tid i klassen deres, ultraklassen, short-handed, og dere var først i mål, så bedre kan det vel ikke gjøres enn det. Og det er også da Marius Løken til venstre i bildet og Truls Haug til høyre. Du må fortelle litt om seilasen, fordi det var jo litt annet løp enn det det har vært tidligere. Dere har seilt via Jomfruland og Persgrunnen før dere kom inn på den vanlige Skagenresbanen. Hvordan syns dere om det? Jo, det var nytt av året, så var det lagt opp et løp som gjorde regattaen litt lenger. Så det var to alternative løp, ca. 200 nautiske, hvor man skulle velge basert på det faktiske været. Nå ble det en bane fra start sammen med de andre i Holmestrand, rundt Tristein, til Jomfruland, over til Grisebåna og så inn til Skagen. Og slik været ble, så fungerte det bra. Vi hadde varierende forhold, nær sagt alle vinkler. Det var ikke veldig mye vind, men vi hadde jo vind hele tiden. Men du sier at dere hadde et lengre løp. Det betyr at dere måtte starte på 17. mai for å komme rundt hele banen, og det gjorde dere da, så dere var inne litt før midnatt nå. Da var dere ganske heldige, fordi at da har jo løyet, og nå ligger det og driver utenfor Skagen, ser vi. Det ser vi. Så vi syns synd på de som ligger der ute og venter på vind. Det er klart, det. Men dere har gjort det bra i lite vind, sånn som det er nå. Men dere vant jo i fjor også. Da blåser det jo hatterøy. Dere liker denne seilasen godt. Ja, vi Jeg vet ikke, Marius liker den bedre enn meg, men vi gjør det bra i den i hvert fall. Kan si det sånn. Det har vært litt Vi har jo seilt i mange år. Og vi har gjort det OK i mange regattaer. Men Skagen-race har vært en sånn liten torn. Så jeg tror første gang vi vant den, var covid-varianten av Skagen-trøsten i 2020. Og så vant vi i fjor, og så vant vi nå i år. Så det begynner å bli en bra track record. Ja. Nå i år hadde dere jo konkurranse fra Hyrokin, da, med Hertzberg og Sandberg. Og de var kanskje favoritten på forhånd, at de skulle gjøre det bedre. Men du sa selv underveis at det var gode forhold for dere. Jeg følte at det var gode forhold for oss, kanskje spesielt siste legget fra Lysekil og over. At på det legget så hadde vi en fordel med båten vår. Ja. At når vi da lå såpass OK an, så tenkte jeg at det burde være mulig å holde det inn. Ja, fordi at da kommer skroglengden til deres Ja, fordel, ikke sant? helt klart. Mens de har jo en fordel i lett vær og kanskje i planføre. Eller ja, så vet vi jo ikke helt ennå, for vi har jo ikke seilt mot hverandre før med disse båtene. Nei. Det eneste de har felles, er at de er delebåter begge to. Men der Det er slutter helt det å likhet. ja. Men altså, dere hadde da i natt, eller i går kveld, så hadde dere en 7-8 knop vind. Litt fornom tvers, sånn at dere hadde strek i skjøtet, og det er vel drømmeforhold, det, for en båt med lang vannlinje. Absolutt. Så vi ville vel gjerne hatt maks kryss i tillegg. Men så lenge det er 80 grader eller mindre, så føler jeg at båten handler bra da, i forhold til mange andre båter. Når var det dere bygget opp den ledelsen? For det lå sånn ganske lenge 3-4 nautiske mil foran Eurocan. Vi følte at det var litt sånn start-stopp gjennom hele regattaen. Hvor vi tok veldig mye riktig banevalg som putta oss litt foran, og så tapte vi litt. Og så følte vi at de tok oss igjen bakfra veldig mange ganger. Men også, siden vi lå foran, så fikk vi gjerne også vinden før de andre. Slik at det ble et sånt trekkspill flere ganger. Så vi var veldig usikre på om det kom til å holde. Men ut fra værmeldingen på slutten så det i hvert fall ut som at det skulle gå bra til slutt. Så er det jo en kjensgjerning at når båtene blir såpass forskjellig fartspotensial da, som det er mellom Hirokin og oss målt på rating, så blir jo værscenarioet en del av det som avgjør. Det blir såpass stor fysisk avstand, så du ender jo fort opp i ulike værsystemer.
Men vi hadde vel, jeg tror når vi nærmet oss Skåveholmen, så hadde vi 11 nautiske mil fysisk avstand uten å hensynta korrigering av handicap. Og så krympa den inn til en 6-7, tror jeg, før vi gikk over til Skagen. Og så hadde vi nok litt ulike forhold ved inngangen til Skagen, så det ble jo veldig, veldig tight. Ja, ja, det var skiltet. Det var vel cirka et kvarter foran på korrigert tid. Ja. Men la oss gå gjennom løpet deres. Altså, dere startet i Holmestrand. Var det et bra sted å starte i forhold til Åsgårdstrand? Ja, det fungerte bra i fjor. Jeg føler det fungerte også veldig bra i år. Så det synes jeg egentlig har vært positiv opplevelse. Begge disse startene. Ja, fine havneforhold og... Mine havneforhold er, når det først ble annonsert, så var jeg litt redd for at det kunne bli sånn. Det er jo enda lenger inn i Norske Åsgårdstrand, så på enkelte værforhold så risikerer du ikke å komme ut av fjorden. Men det har jo gått bra disse to årene. Ja. Men så var det også første merke som dere skulle rundt, det var Tristein, før dere kunne seile vestover. Og da dere kom rundt Tristein, fortell om kursvalget da, før dere kom til Åfjorden. Ja, vi gikk jo først ut mot Tristan, gikk vi et mer østlig løp enn de fleste båtene. Gikk med A2, altså største spinnakeren. Gikk nok litt lenger ut enn det vi hadde behøvd. Ble litt skarpt for oss, så vi måtte bytte til Cold før vi hadde rundingen. Når vi så og gikk over, så var det, vi bruker jo væruting og synes det er moro å ha lekt med det i mange år. Denne gangen så var det veldig vanskelig å bestemme seg for hvilket scenario vi skulle tro på. Det var veldig ulike type, hva skal jeg si, værscenarier i de ulike værmodellene. Vi valgte en liten sørlig underbue, primært for å ha litt mer trykk og OK strøm. Hvordan var strømmene? Vi hadde jo god medstrøm ned mot Jomfruland, ja. Så den var i perioder 1,2-1,3 knop. Ja. Og ble det jo lenger ut, eller? Dess lenger ut, ja, dess mer medstrøm. Ja. Og så er det alltid litt tricky ved inngangen på Jomfruland, fordi du ofte så når du kommer inn mot rundingen der, så har du ofte en sånn strømskille hvor strømmen går motsatt vei langs Jomfruland. Den merket vi ikke så mye til nå i år. Vi er alltid nervøs for den når vi kommer inn, så du må ofte gå inn mye lenger sør da, enn det du tror, fordi du får strøm motsatt vei, og tillegg så løyer det jo når du kommer nærmere landet. Så er det jo gjerne guffen sjø også etter til langsutsforen på Jomfruland-tiden der, hvor det er noen grunner og sånt som gjør at det blir ganske... Det blir litt rotete der, jeg gjør det. Så. Men så, da var det først selvfølgelig da dere kom rundt i Jomfruland, og så... Det var vi. Og seilte dere da Rømland rett på grisebåndet, eller gjorde dere en bue da også, eller? Da gjorde vi også en bue, men også denne gangen sørlig. Men det var for å kunne gå litt hardt med Cold, for å komme ut av den verste strømmen. Ja. Og for å holde koden så måtte vi slippe oss litt, så det ble et kompromiss mellom hva som kanskje var sånn matematisk riktig i forhold til seilene vi har. Da, da var det babordsatser, ikke sant? Ja, det stemmer. Og så var det Jibien da rundt grisebåndet. Ja, så han vred veldig når vi, og det var litt overraskende, han vred veldig når vi nærmet oss inn på svenske siden, så det ble veldig lett og veldig... ustabile vindforhold på de siste nautiske inn mot grisebåndet. Og det var nok der vi skapte oss et synlig forsprang da, ved å klare å komme oss fri og rundt, og fikk da seilt spinnaker i ganske lett føre, men jeg fikk båten opp i en 4-5 knop med god vinkel. Ja. Så da ble det mange meter. Men det var ikke så mye strøm på svenskkysten denne gangen? Nei, det var mye etter vedrørene, ja. Så kom strømmen kraftig. Mm. Men før vedrørene så var det ikke så mye strøm. Men så slapp den da dere kom og skulle gå fra Brofjorden og over, da var det ikke så mye strøm?
Nei, på siste halvdel så var det over knopen. Ja, det var det. Mm. Ja, så det var det. Men da dere da seilte på innsiden av Vedrørene, altså mot Brofjorden, da seilte dere ganske rett kurs, ikke sant? Det var ikke noe... Ja, da gikk vi veldig, veldig på rømla. Jeg tror ettertid at vi kanskje burde ha gått litt ut, at det lå litt mer trykk, at også sånn strømforholdene var denne gangen, faktisk kunne ha lønt seg, altså strømmessig. Mm. Men det her blir litt vanskelig når du ikke har noen andre, kall det referansepunkter å se på, så må nesten vurdere den informasjonen man har, og så altså gjøre et valg og stå ved det. Mm. Men dere gjorde jo knapt et eneste stagvending, altså slag, dere driver noen ganger, men dere var vel ikke på slag ellers, var det det? Nei, vi hadde mange slag inn mot runding på Grisebåen, og vi hadde mange slag inn mot Skagen. Ja, dere måtte det. Så fra... Bra, men ikke før vi kom til, det er riktig, vi seilte på helt inn til Østmerke uten å slå. Akkurat. Men fra Østmerke inn til Skagen så begynte det å bli lettere forhold, og da ble det ikke mange slag, men det ble noen slag. Mm. Så da du var inne 9:15 i går kveld, så du har fått en fin natt søvn og vært en koseterass for deg i dette? Jeg har aldri vært så utvilt i Skagen etter en Skagen-race som jeg er i dag, så det er helt korrekt. La oss stilig og sov lenge. Ja, så er dere klar på festen da? Ja. Slutt. Og så er det premietelling i morgen. Ja, så det blir i morgen. Det blir spennende å se hva som skjer med de andre når det kommer i mål etter hvert, for nå tror jeg det ligger og kaver veldig ut på der, og håper vi får litt vinst. Jeg så på trekk for noen timer siden, og bevene pekte i alle retninger, hele sektoren på 360 grader, så der var det nok ikke mye vind. Nei. Summerer opp regattaen? En hektiske forberedelse for oss. Båten kom på vannet på mandag, ble rigget på tirsdag. Så stor takk til Nort, og også Per Flerskau på plastverkstedet i Nærsnes, som kastet seg rundt for å få ting på plass i tide. Nå i etterkant så er jeg glad vi pushet på og fikk det på plass. Kjempeflott regatta. Med litt kaldt, men seilmessig veldig fine forhold. Mm. Folk sier at det blir så dyrt å seile havseilas nå. Jeg tror det er jo selvfølgelig, vi seiler jo en 44-fots båt. Jeg var heldig når jeg kjøpte båten, fikk med mye utstyr som jeg ikke betalte for, kan du si, i brukt båtprisen. Nei. Men det er klart det koster mer på en større båt enn på en mindre, men jeg tror kanskje det er litt for mye fokus på utstyrssiden i miljøet. Da. Ja, du må ha noen ordentlige seil, men du trenger ikke så mange seil, tror jeg, for å ha det moro å være med. Da. Nei. Og skifte seil litt av og til, særlig de lette seilene er vel mye skittasje. Ja, men nå, jeg seiler jo med, jeg har masse seil, jeg har mer seil enn de fleste, men jeg seiler med Nordseil fra 2015 og 2016, som er behandlet pent, og som fremdeles er fine. Mm. Og så på forseilene så blir det nok litt hyppere bytte da, men... Og unnavind seil, hvis du behandler det pent, så holder jo det nesten evig. Ja. Og nå er det dere to som skal satse på VM til neste år? Ja, vi skal det blir et mål, det er for neste år. Nå skal vi seile EM først i Helsingør. Ja. Vi seilte jo VM i fjor, det ga veldig mer smak, og vi blir nok med også til neste år i Norge, absolutt. Ja. Så det betyr at det blir ikke noen fadderslats på dere år, da? Det er helt korrekt, stemmer. Men det var et lett valg. Ja. Jeg føler, det er jo i teorien er det mulig å seile ferder, seile direkte ned til Helsingør og så seile der, men jeg tror sånn av praktiske hensyn så stiller vi bedre forberedt hvis vi bruker den tiden til transport da, får ting på plass og gjør oss kjent der før start. Mm. Og så er det jo litt synd å ikke få seile ferderen. Men det frister mer å seile et nytt løp, en ny bane, og også møte nye båter. Mm. Så da blir det sånn. Og båten er på trim, helt åpenbart? Hva sa du? Båten er på trim, helt åpenbart?
Ja, det begynner å komme. Jeg har jo hatt båten i en 4 år nå, så, mm. så det begynner å komme på plass. Mm. Jeg får bare si gratulerer til Marius og Truls, og si at dere er vel sannsynligvis årets Skagen-Seilas-team. Første mål og seier i klassen for shorthander. Veldig bra, gratulerer og lykke til med resten av sesongen. Tusen takk. Takk skal du ha. Hils Petter, og hils Arne også når du ser på det. Jeg skal gjøre, han driver og følger med hele tiden, så han tekstet mye i går. Veldig bra. Hei, hei. Ok, du. Fint, ha det bra. Ha det godt.